Er du flink i quiz og deg, sier du? Ja. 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 Velkommen til Crazy Taxi. Jeg tror han sier det best. Ja. Hæ? Hva mener du? Crazy Taxi! Faen, det er jo bare Offspring. Jeg hører det favorittsangen til Adrian. Det var faktisk en av favorittsangene tidlig i min musikklikende karriere. Samme her, altså. Samme her. Er... Hvis sangen minner meg om Scooby-Dooby-Doo, du-du-du-du-du-du, du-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 
du snakker om den punk, pop-punk versjonen som ble laget for filmene. Nye Scooby-Doo-greier, ikke den gamle. Så bra Steffen skriver, jeg spiller Sea of Thieves nå? Nei, det er det ingen bevis for. Jan-Erik sånn da, det er galt. Ja. Hei Jan-Erik, jeg så deg på vei fra butikken en dag. Jeg har sett deg jævlig mye den siste. Jeg har sett deg tre ganger på den siste uka, ikke sant? Du får ut og gå opp. Ja, mens du har satt i bilen, ikke? Ja. Det som jeg sa i sted, at jeg kjøpte det spillet her til en kompis på Gamecube. Og så var det lenge til bursdagen hennes, og så hadde jeg vel liggende, så tenkte jeg, faen, jeg prøver litt, da. Så jeg har spilt en del. Jeg ble litt flink, jeg fikk litt taket på det, men det er jo et arcade-spill, så du skal jo egentlig aldri bli ordentlig god. Ja, vel. Når du kjente... Watch me, da. Det er San Francisco. Ja. Det her er San Francisco. Så steroid, ass. Greia med, altså jeg også spilte jo å spille her arcade veldig mye, sånn back in the day når det var nettopp kommet på den. Også digget jeg det, når Gamecube-versjonen, eller det har vært annonsert som release-spill til Gamecuben, så sånn, jeg skal ha det her. Det tok en stund før jeg fikk tak i det, men når jeg så fikk tak i det, så ble det jævspilt. Det som jeg digget, det er jo 1-1 akkurat sånn som arcade-versjonen. Så hvis du blir god i det her, så blir du god i arcade-versjonen. Det er chill å slippe å betale masse sinnssykt mye penger på å øve seg. Yep. Så, men hver sånn det eksempel, står jo fortsatt ut på sånn bowlinghaller og sånt, ikke? Det finner jeg jo det. De har det på tilt i Oslo, for eksempel. Ja. Så, med en gang jeg ser en Crazy Taxi-maskin, så er det jo sånn, det blir putt på en tier, og så spiller jeg i, altså, kongehistorie. Når jeg spilte i Bergen, da, spilte i over en time og 15 minutter og sånt, og tok andreplassen på toppskåren. På en tier. Det er sånn, det er litt sånn gaming pride moment, skulle du si. Det er ikke noe lett spill der, da. Nei, det er ganske vanskelig. Men med en gang man kan Crazy Throttle-greiene, som jeg drar, jeg setter den i revers, jævla mi. Man setter den i revers, switcher tilbake til drive, og så gasser rett etter man setter den i drive igjen. Skjer noe, der. Rett til toppen? Ja, da booster du som faen, liksom. Jeg ble litt bekymret når du sa at du spilte over en time. Skal vi bare prøve en runde? Ja, det var egentlig det. Vi skulle spille Laser X, og så... Ja, men også mot. Så prøver vi å si det, så er det... Jeg henter meg null til. Jeg har allerede fucket opp masse, så... Mest sannsynligvis vil det ikke bli noe langt. Det blir 3/4, 5. Ja, bare 3/4. Det ser sjukt ut. Jeg tror aldri jeg har spilt det så lenge. Nei, jeg har aldri sett det her, liksom. Nei. Jeg har tenkt at man kan fort ende opp med å bare stoppe inn i byen her da, hvis man spiller casual eller liksom. Så bare gasse uten å gjøre det Crazy Throttle-greiene. Nei, ja, jeg føler definitivt at jeg aldri egentlig fikk tak i på det. Jeg har aldri spilt det før, eller skjedd det før. Og jeg bare innså hvor bokstavlig titelen på spillet er. Det er literally Crazy Taxi, ikke sant? Det er ikke om og menn her, det er bare Crazy Taxi. Anja, sånn små tips hvis man skal spille er når man skal bremse, ikke bare bremse, men sette den i revers og gi gass samtidig. Når du skal... Her, hva sa du? Når du skal bremse, sette den i revers og gi gass samtidig som du bremser. Ok, stopper du fortere da? Ja. Det er sånn, det kan jeg jo egentlig skjønne. Det gir jo litt mening. Ikke egentlig. Ja, det gjør virkelig. Ja, du setter gjerne en bil av revers når du skal bremse. Er det sånn ting som er veldig nei-nei bak det? Jo. Når bilen går fremover, så burde du ikke sette den i revers.
Du kan det veldig nei-nei. Ja, jeg mener, og jeg har hørt at det nei-nei bak det. Men I spillet her, så det veldig ja-ja. Det mye spillet her som ja-ja, men ikke nei-nei. Altså, det mye her du ikke blir gjort back, du skjønner. Ja, det meste som det meste som nei-nei på ekte er ja-ja I spillet her. Ja. Vet du hva? Hvis du feil på liksom trafikkskolen, så I første time så bare setter de deg ned foran det her. Jeg tror jeg kanskje gjør mye. Hva erfaringen du har fra før med bilen? Nei, jeg har spilt Crazy Taxi. Ja, den tar røpt I toppskole I Crazy Taxi. Jeg beklager, du må gå. Ja, det bare, nei, du får ikke lov å kjøre. Hvis svaret Crazy Taxi eller GTA, så får du ikke spilt. Du må ikke kjøre bilen. GTA kan du slappe navnet, men det her må du. Jeg aner ikke hvor vanskelig det å følge trafikkreglene og GTA, det. Det dritvanskelig. Jeg prøvd så mange ganger. Jeg vil nesten si det verre enn på ekte. Men I GTA 5... Det definitivt. Det faktisk lettere I GTA 5 enn det I alle fall sånn GTA 3-era-spillene da. Vice City og San Andreas og 3-a. Ja. Det sånn, for der det bare gasskap som skjer hele tiden. Det veldig dårlig. Men husk at jeg hukket opp ratt og pedaler på det. Og spilte GTA. Virkelig prøv. Jeg tror ikke det blir S-løsens heller, ja. Ment fyren der du kjører for sakte? Ja. What? Altså... Jeg fucka opp I starten av pick-up-en, og så... Det få det til, eller være det verste I verden. Være søpplet på bunnen og bøtta av menneskeheten, og I starten. Det sånn jeg har kanskje fungerer. Så vil jeg faen... Åja, to sekunder. To sekunder, ja, den du sikkert. Mye bedre. Fuck. Spillet her laget for arcade, sant? At ja. Det meningen å ta med en gang. Hvor mindre du heter Adrian Tarek da. Ja. Vel, det her runnet går faktisk jævlig dårlig. Vel, det har det gått bra. Det skal skje de siste fire passasjerene. Ja. Det som også er greia at på en måte jeg har vent meg til hvilke passengers jeg skal plukke opp. For det akkurat de samme som står på samme stedene hvis du kjører det samme litt, liksom. Og plukke opp den samme rute. Kjører det samme rute. Ja. Så nå jeg ikke på ruta mi helt, at nå aner jeg hva som skjer, liksom. Ok, stort sett, når jeg kommer inn I byen, så har jeg kind of ikke rute lenger. Så det så mye galskap som har skjedd I byen til alt det. Jeg rekker ikke det. Oi, oi. Det så langt, da. Utforsk nye områder. Shit. Ah, det var irriterende, den der. Men, use. Oh, fucking bad, liksom. Ja, B for bad. B for bad. 24. plass, men hva er den rank etter? Default high scoren. Okay. Skal jeg ta inn det, tror du, eller er det noe? Sure. Ja. Jeg synes det var galt nok for å prøve en runde. Okay. Uten at det kommer til å bli noe særlig I det hele tatt. Det jo også crazy at jeg må ta en Osmark-spill. Ikke sige med en Osmark-spill da. Skal med vilje gi den neste? Nei, jeg plukker meg en Randall. Nei, det en av dem som har vært den beste av dem jeg har spist. Det bare for å gjøre det. Nei, daven det gard med vondt I magen. That's me! Good Hogan. Har du vondt I magen? Ja. Og jeg har etterlandet. Alt veldig mange. Pino Colada. Ja, det var ikke verst. Nei. Litt noe bra I tekstet. Jeg føler spillet jeg bare har rippet av spillelister på Spotify, eller? Jeg har passet livet mitt rundt I samtrykket på spillet. Hæ? Jeg har jo basert livet mitt under soundtracket til å spille her, sier jeg. Ja. Nei, da, kødda, sånn. Uten egentlig kødd I det hele tatt. Jeg hørte på det her musikken før Crazy Taxi kom ut. Det tror jeg. Ja. Men, jeg tror ikke det fordi det I spillet her, men jeg føler at når du faen spiller her, så bare det. Ja, det som skjedde at jeg var på Liseberg I Danmark, og... Ja. Nei, dessverre da, kanskje. Ja, Liseberg I hvert fall. Og så fant jeg arcade hallen der, mørs. Og så hørte jeg plutselig... Ja. Det bare... Hva faen et spill? Et arcade-spill som blæste opp springboard, det liksom? Ja. Jeg bare sånn, ja. Fell in love instantly, selvfølgelig.
helt gæren kjøring og punkmusikk som blaster. Det er forstått ikke bare Offspring eller, det er jo Bad Religion også. Okay, man, no problem. I'm gonna fucking girlfriend also. Jesus! Oh, what did you do? Throttling, huh? Nah, yeah, it's really definitely what it was. But you must release, release gas and brems, and so shift it to the digital throttle. Hey, yeah, man, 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 man. Supert. Jeg ser at spilleren kind of lagt litt til rette for at du ikke kan krasje, fordi du kan lett han få kjøre igjen. Ja, ja. Oi! Bortsett fra når du holder der. Det er hvor jeg folk kan. Takk. Er det sånn at det lønner seg å ha litt sånn spillerom når du velger vanskelige farger? Når du velger? Vanskelige farger. De er ikke de er jo vanskelig, for de er kortere. Men det beste er alltid å velge grønn, da. Grønt er alltid best, liksom. Okay. Får du mer playtid, og det lengre routes du skal kjøre. Så du har muligheten da, til å på en måte tjene tid, i stedet for å tape tid. Du vil basically alltid tape tid, totalt sett, på å plukke opp en rød eller... eller en sånn orang. Men mindre det ikke er noe grunn i nærheten da. Ja, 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 men det er faktisk mer verdt å plukke opp den her da, enn det å ta den du kjørte forbi, liksom. Ja, ja. Perfekt. Hvilken bedre enn det her? En annen ting, du kan også forutsi litt, av og til i hvert fall, hvor de skal hen. Så noen av de pedestrianene har jo sånn baseball-cap og sånn på seg, og da vet du at den skal til baseballstadionet, liksom. Ok. Det betyr ikke det. Det er noe sånn visual clues, ja. Oi, det går. Det går. Han der, for eksempel, skal til baseballstadionet. Men Adrian, jeg hadde kommet på, han taxisjåføren, er du Odin satt på hjemme her i dag? Det var Crazy Taxi, ja. Crazy Taxi in real life, det. Det var fort, altså. Jeg satte på i taxi i Tyrkia, og det er galskap, men han er den der, altså. Det var... Wow, nice. Du har blitt hørt det her, Storin Guide, men det var, vi skulle ta taxi. Nei, vi tok sånn sjåfør hjem på Facebook, hjem herifra en gang. Mm. Og når vi gikk ned i veien her da, så sto det plutselig en taxi her, med løyva og lysene liksom. Og så ble jeg innskyldet at det er han vi skal sitte på med. Taxisjåføren har regget på det sjåfør hjem da, og så hadde vi avtalt liksom vanlig lav pris liksom på greiene da. Og når han begynte å kjøre, så begynte han å bare kjøre som BF, liksom. Han har kjørt via, hva heter det, museum igjen? Sverresborg, ja. Og rett nedenfor Sverresborg der, så kan du kan jo kjøre den lange veien som har sånn, via fjellene og bare svinger rundt og sånt, men han har kjørt ned igjennom nabolagene, liksom. Ja, ja, der er det egentlig bare lov til å kjøre. Ja. Ja, og kjørt i, jeg tror den lå i 65 eller sånt, i en 30-zone, liksom. Altså, det var liksom på punktet at man liksom brekk sving for å liksom krasje, det var liksom, han var på det punktet. Ja, det var... Altså, jeg var sånn der, jeg fikk trang til å holde i den håndtaken, liksom. Det har jeg aldri trang til å holde i. Men sånn, jeg føler på en måte at det dere sier er crazy, men samtidig så tenker jeg tilbake til den gangen der vi skulle på byen. Ja, jeg tenkte å si det. Jeg har også den sykeste riden herfra, ass. Der vi skulle på byen, og vi har fått tak i en lokal, kallet en helt. Ja. Jeg tror ikke den er lokal. Jeg tror den var sammen med de som er... Nei, da, familien er fra oppe i Høgge, vet ikke det? Ja, whatever, samme. Men jeg går ned på veien, setter meg inn i bilen. To sekunder etterpå, så er vi på vei i 220 km i timen forbi Høgvannet. Med en som klager på purken over at de fikk en til å fjerne 40-tommeren fra han. Din ikke var dashboard. Nei! Det var bare... Han er sykt! Går ikke an. Han hadde jo tatt i Ila. Det der rundkjøringen i Ila er sånn... Den er flat på ene siden, høy på andre siden. Sånn en halv meter. Så han hadde bare gitt full gass og kjørt og hoppet på den. Men det var faktisk ikke det jeg tenkte på. Og det var jo vi, vet du, som kjørte. Jeg husker ikke hvor vi skulle. Det var sjåfør.
Og så kjørte han bare innover mot moddan. Og så tok han, så hoppet han ut i en back. Så kjørte han faen meg. Det er noe back to the elv. Så kjørte han faen meg gjennom nedover i elv. Det var Jens, var ikke? Det var ikke. Var jeg med på det? Jeg tror kanskje jeg var med på det. Nei, jeg husker ikke hvem som var. Jeg husker at du får jo kjørt i den elva, så det... Nei, det var helt sjukt. Inni skumpen, liksom, nedover i elv. Så bra. Jan Erik hørte på Dragon Force på en gitar. Can't you be more careful? Nei. Ah, fuck, han skal på tower. Taxi og buss i Tyrkia i Galehus. Ja, det er visst. Har ikke vært i Tyrkia. Har aldri tatt buss i Tyrkia. Det holder jeg meg for god for. Det er KFC, det. Ja, det er masse sånn... Hva heter det? De bare melker som hjem kan. Reklame, sponsored greier, liksom. Ja, det er faktisk sponsored. Ja. Som er fjernet i visse versjoner. Jeg tror iOS-versjonen har ikke soundtracket, og den har ikke de her stedene, liksom. Jeg biler har bare billig til at du skal stoppe meg. Nei. Endre å stoppe meg i stedet. Jeg sliter litt i dag, merker jeg. Kan det være fordi du er tre øl, eller hva er det fordi du er bors? Det kan være litt prestasjonsangst, tror jeg. Det kan være. Det klassiske. Jeg sier at jeg er god i spillet, så har jeg ikke sånn performe S-ranken, altså. Hvis jeg får til det, så er jeg fornøyd. Det er gjerne å være større. Det er ganske bra. Det er spart ut, vel. Andre trikk så er jo å krasj i sånne ting for å stoppe kjøpte. Det er sånn som en Doom speedrunneren som bruker til en sånn... ...hoppa inn i fiender for å få en bounce av dem og vegga og... Det er ganske bra. Ja. Ser ut som du får litt sånn boost, da. Jeg driver konstant og gjør den rett opp og greia. De har vel lisensert to sanger, da. Ja, det er, jeg tror det er fem eller seks sanger i hele spillet. Ja, ja. Skal være god hvis du får til å høre alle dem. Mm? Så skal vi rekke å høre alle dem, så skal du være god. Ja. Hvis du spilte i over en time, så må du ha hørt mange ja, repeat, da. Ja, men det er ikke fulle sanger heller, da. Du får bare et halvt minutter eller noe sånt, da. Ja, ja, og du får hørt det alene, du får hatt andre playthrough. Fuck. Nei! Jeg glemte at det var en dancing. Ups. Hva er det som du tenker på? Støvsug. Det er jo fint å gjøre på opptak, da. Ja, ok. Du kan ikke vente i 50 sekunder, da. Ja. Yes. Støvsugde du ølen din? Må du ikke støvsugde ølen? Hadde du tatt en bånd? Hæ? Hadde du fanget et dyr? Ja, det fanget en sånn svær, feit, svart pille. Når jeg så den, så tenkte jeg, innen jeg får hentet støvsugeren, så er du long gone. Så jeg bare satt ølen min oppå den. Så det er jo et sånn lite hulrom her, så jeg kan fange den uten at det... Det har noe å si. Ja, fuck, jeg har det. Det er så mye action på Twisted Gamers, ass. Jeg kunne ha putt den inn i støvsugeren min, der den kommer til å overleve i beste velgene her. Ja. Jeg har sånn... Du vet når du kjører sånne ting som er så hæslig, sånn... Sånne ekle ting. Så du får sånn... Kjenner liksom, det blir sånn... Strammer seg, du får en type gåsehud. Ja. Det kjører sånn sånn klypte. Åpne den, ha dugnad, og så skal jeg liksom ta ut støvsugerposen. Ja. Så tok jeg den opp, og så var den faen meg bare tøyte ut med maggot. Ja. Yes. Faen, ass. Det var så nasty.
var godt, det gikk hit. Jeg henter meg etter en pils. Jeg tror ikke jeg føler for å ha I meg hele. Så, I can share. Nice. Så det helt... Neida, jeg har en glass. Så ok, du heller ikke til deg, så tar jeg resten av det da. Ja. Ok, cool. Oh. Fight the score. Kom igjen. Okay. Det en te I pilskapet, skulle si, kjøleskapet. Som vi har. Pilskapet? Pilskapet? Pilskapet, du har kommet har dit. Liksom... Ja, ja, Corona times. Altså, jeg har drukket mye mer enn det siste, men... Fan, get the fuck out, bitch. Jeg skal prøve å... Jeg må prøve å stå imot litt... Altså, det rart. Det har vært så mye sånn... At jeg bare liksom prater med Åge og Vegard og folk på Discord mens jeg sitter og drikker en eller to øl. Så jeg vet ikke at jeg drikker mange, men jeg gjør det bare ofte. Så det sånn en eller to, sånn hver tredje dag eller sånn. $80 for å kjøre den distansen. Jeg har liksom ikke vært ordentlig beruset på øl siden vi var på hytta, det var vel to uker siden da. Ja, nei, altså, det har ikke jeg vært. Men jeg har... Jeg bruker ikke mye øl, liksom. Ja, det litt jævlig skummelt for min del, fordi jeg bruker øl egentlig veldig som smertestillende. Oi. Ja, det... Jeg bruker et chill. Men det sånn, uansett hvor mye jeg på en måte ligger under for å drikke øl, så tror jeg ikke jeg kommer til å liksom handle der at jeg tror jeg belmer meg så mye øl at jeg på en måte blir full I ukedagen, for eksempel. Når jeg på min andre øl, når jeg skal på jobb dagen etter, så føler jeg det virkelig. Ja. At jeg må passe på hva jeg gjør med livet. Jeg veldig stolt av meg selv. Jeg har suttet på jobb nå I et par timer. Mens de tre andre har pilsa en sekser hver. Og jeg har bare drukket én lettøl. Da tenker jeg... Det var mest for at jeg ville bare kjøre hjem. Woooo! Damn! Han så treg, da! Slow, ass. Men, det ble til Nest License. Hvor det? Da jeg fornøyd. Men Guss bedre, eller? Jeg bruker jo det veldig bra med Guss. Jeg vet faktisk ikke om det forskjeller på statsen, da. Jeg har jo husket at jeg har spilt mest som Guss. Og når du får en S-rank, så får du credits. Credits, og så viser den at de... Hvorfor grafisk design supervisoren og grafisk design er liksom viktigst da? Hva hele rulleteksten? Jeg liker at creditsen liksom de pickupsen du gjorde da, I slow-mo. Ah. Det litt sånn, litt unødvendig, men kult. 4 sanger, off-spring, 3 sanger. 4 pluss 3, ja. Og så URL-adresse til Offspring hjemmesiden. Nice. Sikkert bare sånn... Ja, der var jeg... Kanskje det ba om å få det hjemmesiden sin. Men det for så vidt en interessant ting. Hvor mange hjemmesider var det dere på en måte frequently for til av sånn band-hjemmesiden? Jeg tror det var det. Det var Link sin hele tiden. Masse på Rammstein, masse på Crematory, masse på Nightwish, masse på Chitten & Bodom. Artifacts igjen. Da må du jo gjeste på. Fordi de var lokal, så jeg ville på en måte være ekstra støttende til dem. Eller sånn, de var norske. Litt Sonata Arctica, men ikke veldig. Og på MySpacen mye til noen? Ja. MySpace har jeg brukt. Nei, det mye av bandene jeg liksom ikke hadde mest interessante nettsiden I verden. Så det liksom ikke mye grunn til å dra tilbake ofte. Men Blink hadde... De hadde sånn videologger ukentlig, ifra når de... Fra studio liksom, når de spilte noen ting og sånt. Ja, men det mange av dem som jeg har besøkt hadde. De hadde ofte et eller annet. En av dem ofte bare hadde nyheter om noe, eller sånn. Ta en liten runde på dere Crazy Jump-greiene også. Crazy Jump! MySpace var det shit, sånn jeg prøver å komme til å ta spesifikt hvilke band MySpace. Det jo så mye band, altså liksom MySpace brukte jeg til å oppdage bandet, så det... Ja, jeg føler at jeg var liksom akkurat litt for sent til å på en måte bruke MySpace som et sosialt medie, da. Ja. Jeg var mest bare å browse, ikke bare jeg hadde liksom min egen og... Shit, det minner meg på at jeg må sjekke opp I masse musikk. Jeg husker jo navnet.
såpass. Den gikk jeg det. Men hvordan var det du fant det her i Project Pitchfork? Jeg mener å huske det at utifra min interesse av Rammstein så fant jeg sånn utlegg Facebook, eller sånn side som hadde sånn fire band blandet av, så var Rammstein, og så var Crematory, og så var Project Pitchfork. Og så var det etter, så det gikk ut. Ja. Det er et til som du kanskje prøvde å høre på som du ikke likte? Ja, yeah, probably. Jeg sender ikke på hva det kunne være. Men jeg mener, husk hvertfall det var sånn jævla skikkelig... Hva gjør? Pudus? Pudus? Er det hans? Er det... Heimat, heimat, vi er skalt, blu-blu-blu-blu-blu-blu-blu-blu-blu. Åh, er det dem? Hæ? Ice Machine? Det er ganske bra. Husk hva han heter. Yeah! Det er bare... Pudus er jo dem som kobra... Eller hadde med Rammstein, altså hadde med til. Ja, kanskje det er dem jeg tenker på. Jeg tror ikke det var dem da. Jeg tror ikke jeg klarer å komme på bandet, Anders. Men det var kanskje dem som hadde med til innvandet, jeg tror. Men jeg har hørt hvertfall på Project Pitchfork nylig, og det er fremdeles litt kult også. Ja, jeg har ikke hørt band siden... Den perioden du gjorde sist, så var det mye. Jeg husker ikke det var her. Ja, det er ok. Det var jo ungdomsskole tidlig videregående. De er aktive nå. Har de gjort mye nytt? Ja. Ok. Det kan være liksom det store titlene der. Er det 10 kroner for hver eneste game man skal prøve med greiene her, eller? Nei, det her er kun på konsolversjonen. Det er plata som heter Daemonium, som jeg har hørt mest på. Det her var mye kult. Drone State og Android. Det er den titlene. Det er litt mye bedre. Det var jo et av de bandene som man på en måte prøvde å komplettere diskografien til over LimeWire. Mm. Det var ikke så lett. Nei. De var såpass underground at det på en måte ikke gikk an til å finne så mye av det, eller? Ja. Let's see the crazy draft! Ready? Du, du tar en hot round gjennom alle minigamesene, eller? Nei, ikke alle, men... Noen. Ja, det går bra. Oi. Det er sånne syke mechanics da, som hvis du er i fart, og så switcher du til reverse og bytter tilbake til drift igjen, så liksom kastes plutselig taxien ut i en sånn insane turn. Så du må klare å perfekte dem da, for å få til minigamesen her. Det er sånn training grounds, basically, for å bli god spiller. Og mye av det har jeg sjans til. Bowling-greier, kanskje med fin bowling-greier. Helt fett umulig. Jeg husker jeg hadde en sånn greie der jeg på en måte syntes det var litt kult at om jeg hadde blitt taxisjåfør og liksom så for meg en verden der passasjerene mine faktisk hadde flippet ut av taxi på en måte der, da hadde verden vært så jævlig kul. Hvis jeg først skulle vært taxisjåfør, så hadde det måtte vært sånn. Hei! Jeg tror for så vidt det å være taxisjåfør er nok mer givende enn det på en måte burde være, da. Jeg tror det er ganske jævlig, i alle fall i helgen. Ja, men det, jeg tror det er fun, liksom, på en måte. Ja, jeg har vurdert det som et yrke, liksom. Jeg tror det er clean and crazy. Pappa er jo en taxisjåfør. Ja. Han er jo, sagt sånn, så mye av det er jo bare liksom chill, at du blir veldig godt kjent med Trondheim, da. Men så har du jo dere skrekkhistoriene hvor i helgen så er det to stykker som begynner å pule i baksettet, for eksempel. Ja. Det har jo skjedd. Spying. Åja. Spying. Ja, spying var det masse. Folk som stikker av. Ja, det jo. Folk som stikker av fra betal, folk som spyr, og folk som har sex i baksettet. Det er sant. Ja, det er ikke morsomt å være den som breaker opp to sugerer og skal ha sex i baksettet. Jeg jobber en del i utelivet, og liksom, det er jævlig nok. Jeg tenker dem som er nødt til å ta med de folkene her hjem i bilen. Ja, det er akkurat det, vet du. Så det er helgekjøringen som er verst, tror jeg. Ja. Sånn hverdagsgreier, kanskje tjener på dagtid, kanskje ikke så ille. Da er det liksom mer hyggelig for deg. Ja, en av turene mine i vinter nå, satt meg inn på solsiden, kjørt, plutselig stoppet han da. Jeg begynte å slapp åpne stoppene, og så bare kom det masse folk og satt seg inn. Jeg satt foran. Satte seg tre stykker i baksettet. Og sjåføren skjønte ikke norsk, og han bare antok at vi var sammen, tydeligvis. Og så sa jeg, jeg skal hjem, liksom. Jeg har drosjen her. Bare kjør oss først, da.
sa jeg, nei, det som jeg drusjen her, da må jeg kjøre meg hjem først da, og så kan dere kjøres hjem etterpå. Vi skal jo bare rett bort her. Ja, det spiller ingen rolle. Og så den bare med hjem til deg. Hjem til deg? Nei, og så begynte vi å kjøre. Ja, det er jo greit for meg liksom. Så. Og de sa, ja, men ok, da kjører vi hjem der først. Ja, greit for meg. Jeg skal på Lyon. Altså, bare for dere som kikker på Gard, hvor lenger oppe i skogen enn meg. Nei, altså, jeg endte jo opp med at... men da kan vi kjøre liksom et stykke, altså... Eller dit dere skal, hvis dere vil liksom betale. Og de skulle jo... Jeg skjønner ikke hvorfor de tok taxi engang, for det hadde gått fortere å gå. Men når de skulle av, så gikk de bare. Så sjåføren lurte på, skjønte jo ingenting. Så jeg gikk ut av drosjen, og så tok jeg og holdt igjen han igjen. Og bare tvingte den, så du skal faen meg betale for det. Så gjorde den det. Så kjørte den. Kult. Ja, du er grei, bli med. Dritt, folkens. Ja, det er mye garbage. For sjåførene trodde jo at vi kjente hverandre et eller annet. Det har vært jævlig bra med å ta dem med opp på lia, altså. Det har vært faktisk sykt bra. Det var jo en gang... Altså, hva er det da? Det... Jeg er ikke helt sikker på hvordan dere greiene der ble, men Cecilie, venninna henne, som nå bor i Australia, søstra hennes er jo sammen med en som har vært militær, tror jeg, sykt interessert i medieval shit, og jobber som taxisjåfør. Så skulle hjem fra byen en gang, så kom jo han og hentet oss. Men han for jo til byen, hentet oss, og så kjørte han hjem, som de har kjøpt politiet da. Åh, er det dem? Ja. Ja, dere toene er jo konge. De er skikkelig trevlig. Det er så jævlig vanskelig. Du skal få en kombo på 30, liksom. Sånn, ikke treffe i bil direkte, men bare være nærheten av dem. Oh, wow. Det er så fett, det er vanskelig. Dette er sånn F-Zero-level bullshit. Ja. Jeg tror ikke jeg... Jeg har kanskje clearet det på GameCube-versjonen, men... Her på Dreamcast så er det liksom... Jeg har bare spilt en runde bare for å kose meg litt. Altså. Spilte du F-Zero GX noen runde? Litt rønne, ikke superaktivt. Jeg plukker fortsatt opp det alltid, og sånn, fortsetter litt videre på det. Altså, det er sånn... Det har... Altså, det er veldig tydelig at det er Sega som har stått bak det. Ja. Det har liksom samme insane kravene til sånn her bullshit. Men det har også litt den feelingen av Nintendo-kvaliteten rundt, se. Ja, ja. Det er egentlig litt fun. Ja, det er et veldig spesielt eksperiment, det der at Nintendo fikk Sega til å bare lage den nye serien, den nye spillet i den serien. Ja, ikke sant. Og faktisk pushet den til å gjøre det såpass solidt. Et av de spillene som på en måte representerer det beste av både Sega og Nintendo, da. Ja. Ja, ja. Det er liksom kult at det funker såpass bra som det funker, da. Men det er et av favorittspillene mine. Ja. Men da er vi oppe på 33 minutter, så er det kanskje bra nok. Men jeg synes på en måte Crazy Taxi fortjener det, og... Ja, det er et jævlig fett spill. Det var aldri vart det å se det, ja. Mm. Yeah, right. Shadow Base. Ja, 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 ja.